I denne videoen her så skal jeg vise deg hvordan du kan eksportere denne presentasjonen her som en video. Og da skal vi også legge til, eller inkludere denne her lyden som vi spilte inn i sted. Ok? Så da går jeg til fil for å gå til backstage-visningen. Så går vi til eksporter. Og så går vi til opprett en video. Da trykker jeg på den. Og så får jeg muligheten til å velge her størrelsen. Visning på datamaskin, HD-skjermer, internett og DVD, eller bærebare enheter. Vi velger den beste kvaliteten. Bruk innspilte tidsberegninger og lydkommentarer, ja. Fordi at da vil den lyden jeg spilte inn i sted, den vil da bli tatt med. Og da trykker jeg opprett video. Og hvor lagrer jeg det? Jeg kan lagre det, skal vi se, i prosjektfiler. Og her nede, da begynner han å jobbe gjennom det. Og når den er ferdig, så skal vi starte videoen. Velkommen til min presentasjon. Jeg heter Espen Føgstad. I 2012 så etablerte jeg en side som heter utdannet.no. Dette her er kapittel 1, Lorem Ipsum. Og det var hvordan du eksporterte en presentasjon som video. Og det er slutten på denne videoen her. Da kan vi fortsette i neste video.